Ja, Anders, det ender med tap. Det ender med tap for Trinec og Europa-eventyret over for denne gang. Hvordan vil du beskrive den kappen der? Jeg synes det er masse jeg er ganske fornøyd med. Jeg synes vi skaper mer målsjanser enn de, men vi finner ikke en måte å sette nok bøkker på i dag. Jeg synes de har to gode styringer på skudd som går egentlig langt ut forbi mål, og de finner i køller på det, og vi har klarere sjanser til å sette puckene inn som vi ikke gjør, så det blir forskjellen i dag, rett og slett om vi ikke setter nok, ikke effektive nok. Men igjen så viser dere jo at det finnes et ekstra gir mot slutten, og at det faktisk er litt sånn kjempevilje, og dere klarer å komme tilbake, tvinge fram 2-3 der og spenning i matchen. Det må jo være gøy å se. Ja, absolutt, men jeg synes ikke det er ikke så mye som ender seg i så måte. De legger seg litt mer bakpå, men jeg synes vi setter de under press hele kampen, og som sagt skaper de nødvendige målsjansene også, både i første, andre og tredje perioden, så var vi litt for ineffektive i dag, dessverre. Hvor viktig vil du si at det er å ha norske lag med i den turneringen her? Ja, det synes jeg er viktig. Så synes jeg det er synd at vi ikke greide å vippe noen vår vei, men det er litt forskjellen også. Jeg synes enkelte situasjoner er litt små, men det er veldig viktig for norsk hockey at noen lag er med for å ha det referansepunktet på internasjonal hockey. How pleased are you with this result? Well, it's an important game for us, and we knew only win can keep us in the hunt for the playoffs. So we came here to get a win, so we did. But it was a hard game. I mean, Stavanger played very well. It was a tough opponent, and we are pleased with the 3 points. It seemed like you had control in 50 minutes of the game, and the last 10. Did you get stressed on the bench? Well, we made some mistakes, and we've been leading 3-0, and we had a power play, and we made some bad decision, and they scored from the penalty shot. So we gave them a little momentum, and you know, we have an experienced team, enough experienced team to be better, and don't let the other team to come closer to us. But fortunately for us, you know, our goalie makes some key saves, and we are able to hold it to the win. So again, a little complication, but in the end, what counts are wins and lose, and we won today. But again, we have to give a credit to home team because they play hard.